Da Jeltøya direkte inne i bronsefinalen. Vi sitter rett opp med sekretariatet. Jeg har sett han Geir Stave og han Kjell Bøen som er primus motorer for turneringen. Hvordan synes du det har vært så langt, Geir? Helt fantastisk. Kjempebra. Det er mange gode lag og unge folk. Og, ja, helt utrolig bra. Mye folk som har vært bra sett på. Skikkelig bra. Ja. Du ser de nye draktene som er skaffet til Norge. Kan du si litt om det? Ja, det er egentlig laget seg selv som har lyst til å representere minnefondet. Og i den forbindelse så ble det laget, fikk de ordnet drakter og fikk sponset det. For at de meningen at de i senere anledninger skal reise til eventuelt Tromsø eller Harstad i forbindelse med kreftforeninger og delta i Coca-Cola-køpen. Det som er meningen. Mm. Det har vel generert en god del penger også, det her til minnefondet? Vi har jo ikke den fulle oversikten enda, men jeg er overbevist om at vi kommer til å bekke på en rundt 35.000. Ja, det er jo helt fantastisk. Kjempebra. Som bidrar til at barn og ungdom ved kreftavdelingen på UNN får et tilbud om å få hentet pårørende. Ja. Ja. Slik det har vært beskrevet tidligere og sagt tidligere, så det er pengene går til i sin helhet. Helt fantastisk. Det er jo egentlig ganske fantastisk at man tenker på en sånn liten plass, at det blir en sånn dugnad rundt en sånn sak. Det ville jo aldri ha skjedd i en storby. Så jeg synes det er fantastisk. Ja, det er helt fantastisk. Det støtter fra næringslivet, og ja, det er bare å se på reklamen og alt som har vært hittil. Helt utrolig bra. Ja. Og det er ikke bare det, men jeg har aldri klart det her, vi har ikke bort siden. Vi har en Kjell som har ordnet med kampprogram og stått på i et hand, og vi har ikke minst mødren til FK Norge-laget som har stått på kjøkkenet fra tidlig til sent. Mm. Det var helt utrolig bra. Vi var ute i sted og hadde et lite intervju med de på kjøkkenet, og de sa at besøket der og salget hadde også vært bra der. Ja. Det er kjempebra. Ja. Nå er vi inne i bronsjefinalen mellom FK Norge og All Boys, og FK Norge er det 3-0. Det er 9 minutter igjen, så den kampen her er vel omtrent avgjort. All Boys har jo stilt med tre tidligere tippeligaspillere, faktisk Tom Stenvold, Fredrik Horn og Terje Erlingsen. Det er jo litt artig.